Hjertelig velkommen til Sogndal, som ligger badet I solskinn I dag. Litt grann små kjølig det, men nydelig vær, altså blå himmel og faktisk såpass lav sol at det kan bli et problem for de som spiller med sol I ansiktet. Sogndal får då hjørnespark. Og så Santos gjennom! Ja, det skjedde veldig fort. Det gikk også denne gangen via et Tromsø-bein. Andre avslutningen avstår I kampen. Ørjan Hopen kommer seg forbi. Det ikke blåst, og det det skåring! Og det blir et klokkeklart selvmål. Klokkeklart selvmål, men det Ørjan Hopen som skaper det hele. Fri inne I 16, meget sterkt gjort og setter sitt andre mål I anførselstegn. Da får Ørjan Hopen. Kommer Strage. Prøver en flott stikker inn. Her kan det bli noe. Skuddet kommer! Og det like utenfor! Ja, det vel den beste muligheten til Tromsø så langt I oppgjøret. Skuddet fra Remi Johansen. Kommer seg fri og får skutt. Han virker som om Jonas Olsson har gitt beskjed inn I garderoben om at nå skal vi prioritere defensiv og så Furebotn, og der kommer skuddet og det redning fra Benny Lekstrøm som går ut I full lengde plutselig så kom Sogndal sterkt skudd av Furebotn nytt forsøk mot Bakke der prioritet og utenfor Ja, nå det nære. Tromsø nærmer seg I skåring. Priovic involvert I to situasjoner på 30 sekunder. Det strål, og det Ruben Kristiansen som kommer med innlegget. Og der Priovic. Prøver å sette den I lengste. Sogndal tar seg råd til to mann I mur der. Innlegget kommer på bakkasta! Og Udjus har kontroll, skjermer den ut. Og det nære på. Men får aldri helt trøkk over den. Jeg vil si Nordby ligger ute på 30 og tar en eventuell retur. Der kommer den inn I feltet. Hades og så rett på Udjus. Nærmere kan det nesten ikke komme. Der skal love deg at Kenneth Udjus er glad når han kjenner ballen. Og så prøver han å skyte direkte. Ok, han har blåst av kampen. Det var litt spesielt for utsparket fra Udjus trillet faktisk I buret til Tromsø, men da var det allerede blåst. Sogndal tar seg svært overraskende. 3 poeng. Tromsø var store favoritter før kampen, og de må jo ha hatt en 80% ballbesittelse eller noe der et sted.